et grønt eple. Eple kompakt, inni eple mørke. Eple skrotten med kjøttet om seg. Skalle om kjøttet og handa om eple. Fingrene griper om frukten, eple. Kjøttet innposa i skalle, skrotten midt i frukten. Bak vegga i skrotten, seks kjerner. Kjernene, naboer i skrotten og minne om trær. Et nabolag med epletrær. Og stilken kneip oppad inn i grein, nedad inn i eple. Inn i ei fordypning, et innover buenes søkk i epleskalle. Eplestilken inn der eplestilken opphører. Er eplet allerede begynt? Her pågår et eple, dag og grønt, gjennom natta for full. Eplemaskin